Hvis du skal strikke sammen to deler på tvers, og ikke vil ha en synlig søm, så kan du maske delene sammen. Det gjør du uten å felle av først, sånn at du bare har de løse maskene. Her trekker du altså pinne ut, sånn at du har de maskene som skal maskes sammen, liggende mot hverandre. Nå tar jeg en tråd i en annen farge, så det skal være litt lettere å se hva jeg gjør. Bruker du en nål. Så begynner du på den ene siden. Og da stikker du nålen ned i den første masken, bare midt i den første masken. Og så kommer du opp igjen, midt i den andre masken. Nå skal vi begynne å sy det sammen med den andre siden. Så da går du ned i den første masken. Og opp igjen i den andre. Hvis du synes det er litt skummelt å ha trukket pinnene ut av alle maskene og er redd for at det skal rakne, så kan du trekke ut pinnen ut av en og en maske. Da kan det også være litt lettere å se hvor langt du er kommet. Da igjen stikker du nålen ned i den masken du kom opp i. Og så stikker du den opp i den neste masken. Pass på å ikke få med alle trådene inn i sømmen her. Vi gjør det en gang til. Og som vi har kommet opp, så skal vi over på den andre siden. Så da stikker vi først nålen ned i den masken vi kom opp i. Og så stikker vi den opp. Skal vi se. Jeg trykker litt i de, så vi kan se det bedre. Jeg stikker altså masken ned i den masken vi kom opp i. Og så stikker jeg den midt i den neste masken. Nå kan du så vidt begynne å se hvordan sømmen former seg. Så du kan se at sømmen ser ut som maskene gjør. Hadde jeg her sydd med det samme garnet som jeg har brukt å strikke med, så ville du ikke sett den sømmen. Fortsetter du sånn på kryss og tvers helt til enden.